Da skal jeg snakke litt om stråledoser i mammografi. I mammografi, som i alle røntgenundersøkelser, hvor man bruker fotoner for å danne bilder, så vil personen som undersøkes få en viss stråledose. I konvensjonell røntgen så bruker vi dosearealprodukt, altså DAP. I CT så bruker vi CT-doseindeks eller doselengdeprodukt. Mens i mammografi så bruker vi gjennomsnittlig absorbert brystkjerteldose. Altså den dosen som blir absorbert av kjertelvevet. Den kan også kalles for midlere absorbert brystkjerteldose, eller på engelsk mean eller average glandular dose. Grunnen til at man bruker kjertelvevet, altså dose til kjertelvevet i mammografi, er det at kjertelvevet er det vevet i brystet som er mest sensitiv for stråling. Da er det også kjertelvevet som er mest relevant i forhold til risiko for å utvikle brystkreft som følge av stråling, altså stråleindusert brystkreft. Min glandular dose vil bli påvirket av brystkompresjon, altså den komprimerte brysttykkelsen, eksponeringen, altså valg av anode- og filtermateriale, KV-en og masen. Den vil også påvirkes av brystet, altså komposisjonen av de ulike vevene i brystet. Et fettrikt bryst vil få en lavere stråledose enn et bryst med masse kjertelvev. Og min glandular dose vil også bli påvirket av karakteristikken i detektoren. Min glandular dose kan ikke beregnes direkte under undersøkelsen, men kan estimeres etter undersøkelsen på bakgrunn av en formel. I den formelen så tar man utgangspunkt i inngangsdosen til brystet, og så bruker man såkalte conversion factors, altså omdanningsfaktorer, som da gjør om inngangsdosen til dosen til kjertelvevet. Og de her conversion factors, de tar da hensyn til tykkelsen på brystet, den komprimerte brysttykkelsen, til selve brystet, altså komposisjonen av brystvev, og strålingskvaliteten, altså eksponeringen. Inngangsdosen til brystet den blir for hver eksponering målt ved hjelp av et dosimeter på oversiden av brystet, mens de her conversion-faktorene, omdanningsfaktorene, de er laget på bakgrunn av simuleringen. Ulike forskningsgrupper har laget ulike omdanningsfaktorer. Da har vi av forskningsgrupper til Dance et al., Sobol en Vu, Vu et al., og Boon et al. Og i dag så tenkte jeg vi kunne se litt ekstra på Dance et al. Sin, for det er den mest brukte. Formelen til Dance et al. Den er da mean glandular dose er lik KGCS, altså K gange G gange C gange S. K-en representerer da dosen i lufta på overflaten av brystet. Og så har vi konverteringsfaktorene, altså omdanningsfaktorene, G, C og S. G-faktoren er den som gjør om stråledosen fra inngangsdose, altså overflatedose, til dose i kjertelvev. Når de her formelen i utgangspunktet ble utviklet, så antok man at brystet bestod av 50% fettvev og 50% kjertelvev. Det vet vi i dag at ikke er sant, og derfor så har man måttet utvikle en C-faktor som da tar hensyn til det at ikke alle bryst består av 50% kjertelvev og 50% fettvev. Så har vi S-faktoren. Og når formelen først ble utviklet, så hadde man kun to anode- og filtermaterialer, altså molybdenum som filtermateriale og molybdenum som anodemateriale. Så S-faktoren den tar da hensyn til at vi har også andre anode-filterkombinasjoner enn molybdenum-molybdenum. Som dere sikkert kan skjønne, så kan det være litt feilmargin i de her estimeringene, i og med at det ikke kan måles direkte. Og en studie fra Norge av Hauge og Olerud i 2013 fant det at
de her formlene, at de her formen har ca. 20% feilmargin. Selv om dosen kun kan estimeres etter undersøkelsen, så vil likevel mammografiapparatene oppgi stråledose ved undersøkelsen. Det vil si da at de her apparatene har ulike algoritmer som beregner stråledosen basert på de eksponeringer, komposisjonen av brystet og brysttykkelsen ved undersøkelsen. Men de her apparatene kan jo da bruke ulike konverteringsfaktorer for å beregne stråledosen, og derfor så må man være forsiktig når man sammenligner doser ved ett apparat mot stråledoser på et annet apparat, og særlig hvis de har ulike leverandører. Hvis du for eksempel på en mammografiundersøkelse med GE får en stråledose på 2,5 mg, mens du på en undersøkelse med Hologic får 2,4 mg, så er det faktisk ikke sikkert at det er noe reell forskjell i stråledosen ved de undersøkelsene. Det kan hende at det er på grunn av at de har brukt ulike formler for å beregne stråledosen. En studie av Suleiman av 2017 fant det at variasjonen mellom de ulike formlene kan variere opp til 19%. En annen viktig ting med mean glandular dose og mammografi er det at når man estimerer stråledosen, så estimerer man ikke stråledosen per eksponering, men per undersøkelse. Altså for CC og MLO samlet. Så det man gjør når en kvinne har utført de fire standard bildene til undersøkelsen, altså høyre og venstre bryst i CC og MLO-projeksjon, så summerer man alle de fire stråledosene ved de bildene og deler på to. Og det er fordi at hvert bryst blir ansett som ett organ, og dermed også som en undersøkelse. Så hvor store stråledoser får man egentlig i mammografi? En studie av 2017 fant det at gjennomsnittlig stråledose per undersøkelse, altså per bryst i mammografiprogrammet, var 2,2 mg. 1,04 mg i CC-projeksjon og 1,14 mg i MLO-projeksjon. Men igjen så kunne det her variere mellom de ulike leverandørene, at noen hadde ned 1,1 mg gjennomsnittlig stråledose, og noen opp i 2,6 mg. Hvis man sammenligner det her med befolkningen generelt, så får befolkningen omtrent 4,5 millisievert stråledose per år. Så hvor stor risiko er det egentlig ved å delta i mammografiscreening? Da har vi en studie fra Hauge et al., en norsk studie fra 2014, hvor de beregnet risiko for stråleindusert brystkreft og risiko for død som følge av stråleindusert brystkreft. Det de gjorde var at de antok at kvinnene deltok ved de 10 invitasjonene man får til screening, og at ved hver undersøkelse så fikk man 2,5 mg til hvert bryst. Og de beregnet da at risikoen for å utvikle stråleindusert brystkreft var 10 per 100 000 kvinner, mens risiko for å dø som følge av stråleindusert brystkreft var 1 per 100 000. Så de konkluderte da med at risiko for stråleindusert brystkreft og risiko som død som følge av stråleindusert brystkreft er så liten at det burde ikke gjøre at kvinner velger å ikke delta i mammografiprogrammet.